Hei dere, jeg sitter her med Øyvind, som holder da et kurs som heter Business Norsk, eller Norsk for Business. Ja. Og det kurset er jo for folk som jobber innenfor business-sektoren, for ja, nettopp, eksempel. Egentlig ute i jobb. Egentlig for alle ja. Som er i en jobb. Og ja. Kolleger, kunder, klienter, prosjekter. Ting som skjer. Ja. Ja. Men så er det jo noen som lurer på sånn, ok, hvis jeg skal ta et business-norsk-kurs, hva skal jeg gjøre for å forberede meg før jeg starter kurset? Hva er det de skal liksom sende til deg? Ofte, deg? Ikke alle jobber, men ofte hvis du er på et litt sånn stor arbeidsplass, så kan det hende at det er en kommunikasjonsavdeling der, som har en liste med begreper, termer, altså en slags ordliste. Ja. For dette bruker vi på vår arbeidsplass. Riktig. Og det kan kanskje være lurt ja. Å ha. Så de kan sende det til deg før de starter kurset? Ja. Så får du en idé om hva slags norsk de bruker, eller... Ja, det er veldig greit. Hvis du er ingeniør igjen, det har vi snakket om før, kan ha veldig sånn, ok, du jobber med kanskje, du er kanskje elektroingeniør, og jobber med vokabular som ingen andre ingeniører vet hva er engang. Da er det greit å ha den listen klar. Fordi en arbeidsplass bruker disse begrepene, og en annen bruker andre begreper. Ja, men hva da hvis man jobber innenfor, jeg vet ikke, finans? Eller, det er veldig greit, og det er jo forskjell fra avdeling til avdeling. Ja. Så det er lurt å spørre om en sånn ordliste, og det tror jeg veldig mange har. Og hvis ikke, så er det vi som lager det. Ja, fordi du tar jo også en sånn kartlegging på forhånd, gjør du ikke det? Ja, og da finner vi det ut. Ja. Men ofte så ser vi at vi finner ut at det er så spesifikt språk, og da sier jeg, nå må du ta kontakt med kommunikasjonsavdelingen og finne den ordlisten. Så da er det egentlig greit å si det her. Ja, og så kan det jo være noen som har lederposisjoner, eller som holder presentasjoner, eller noe sånt. Kan de sende noen sånne ting på forhånd, ja, så man kan se bra. På det. Det kan være interne artikler, kanskje. Noe som da ikke er konfidensielt. Og konfidensielt er jo noe som vi møter hele tiden. At ting er konfidensielt, vi kan ikke snakke om alt. Men du kan gjerne finne noen dokumenter som ikke er konfidensielle, eller gjøre de ukonfidensielle. Og hvis jeg, for eksempel, hvis jeg da var i en lederstilling og skulle holde en presentasjon foran mange andre ansatte da, og lurte på liksom, er presentasjonen bra, er norsken min riktig, har jeg skrivefeil, og kanskje til og med prøve å holde presentasjonen for deg, ja, går det? Ja, absolutt. Og, og presentasjonsteknikk er en del av dette. Ja. Det er sånn som vi kartlegger først. Hva trenger du? Og det kan endre seg i løpet av kurset. Og man kan jo ha flere timer, og noen har jo bare 2-3 timer, mens noen har 10 timer, noen har 20 timer. Ja, noen har enda mer. Og så er det jo også, vår erfaring er jo at arbeidsgiveren, altså der du jobber, også kan kanskje av og til sponse kurset, betale for kurset, fordi det vil være en fordel for dem hvis du behersker norsk bedre. Ja, absolutt. Og det skjer veldig ofte. Og det er sånn man kan spørre om også. Ikke sant? Så hvis du er interessert i business-norsk-kurs og ønsker å forbedre norsken din i forhold til den jobben du har, så kan du ha business-norsk med Øyvind her. Han er veldig dyktig, og vi har fått mange gode tilbakemeldinger på det. Og jeg legger link under i kommentarfeltet her til kurset, så da kan du lese mer om kurset. Og så kan du gjerne bare spørre oss hvis du har noe du lurer på også, men det er i hvert fall et spesifikt kurs som kan hjelpe deg i din jobb. Ja, velkommen. Velkommen!